Hallo friends, jeg vil Raccoon, og velkommen tilbake til kanalen min. I dag så jeg tilbake etter 2 til 1 måned. Og jeg skal gi dere en kraftig forklaring på hva som har skjedd, og hvorfor det har skjedd, og hva som kommer til å skje. Det som ting er nå at jeg har flyttet et nytt hus. Kjempe nytt hus. Eller nytt og nytt, det er jo gammelt, men det er nytt for meg. Der jeg har ikke fortsatt stabil, jeg har stabil internett, men det er ikke så fryktelig bra da. Det eneste problemet jeg sliter med, men det får nå bare våge seg. Grunnen for at jeg flyttet, den kommer jeg ikke til å gå så mye inn på. Men tingen er at jeg har fått en veldig stor oppgradering. Men det som er tingen nå da, det er at jeg har ikke lastet opp videoer på tvel over en måned nå. Og det beklager jeg veldig mye for. Jeg har slettet videoer, jeg har lagt til videoer, jeg har slettet videoer, jeg har skiftet språk, jeg har skiftet tilbake igjen. Og det har vært bare sur. Bare sur. Og jeg bestemte meg nå at jeg ikke skal gjøre det noe mer. Kan han bli bare på norsk? Det er i mitt språk. Så ja. Og grunnen hvorfor det ikke har vært videoer, den er så simpel sånn som det her. Jeg er på jobb. Jeg fikk ikke tida på grunn til at det var... Kan jeg si sånn at jeg har 2 sesonger. Det er sommer og vinter. Og det er sommer som er den verste sesongen der jeg arbeider stort sett hele tiden. Utenom torsdager og lørdag og søndager. Jeg kommer an litt på hva vi skal gjøre. Om vi har ekstra arbeid eller hva vi har. Men nå på andre halvåret, som er vintersesongen, som begynner nå. Så får jeg bedre tida til å legge opp videoer, record og gjøre mye annet der. Og da har jeg fri tirsdag, onsdag, torsdag og lørdag og søndag. Så vi får tida til veldig mye der. Og så skal jeg prøve å legge til diverse ting fremover nå. Det er noe jeg skal ha hver lørdag. Det er lørdagspodcast. Jeg skal ha podcast med forskjellige folk. Om du er interessert i å være med, så er det bare å gi meg en melding på e-posten min. Som er Raccoon. Et eller annet. Du finner den på siden min. Der folk blir med i podcast, der jeg skal legge opp et tema vi skal snakke om, ha det morsomt og diverse ting. Men disse tingene nå da, at jeg prøver også å komme til en stabil modus, der jeg skal prøve å finne flyten i det å legge opp video, record og rediger. Jeg skal prøve å gjøre mitt beste når det gjelder lyd og sånn, på grunn av det tastaturet jeg har kjøpt meg. Det er ikke jeg noe stor fan av, som jeg trodde jeg skulle bli, og det... Ja, jeg kan gi dere et eksempel. Så det kommer til å ødelegge en god del av lyden min. Så derfor så vurderer jeg bare bytte ut andre tastaturer enn så lenge når jeg spiller inn ja, gameplays og diverse ting. Apropos tastatur og diverse ting, så har jeg en setup-video jeg skal ordne til som kommer ut på søndag, kanskje. Hvis det ikke blir på søndagen, så blir det neste vekk også. På grunn til at jeg skal bort den neste vekk også. Så vil jeg si tusen hjertelig takk for at du klikket inn på denne videoen her. Tusen takk for at du abonnerer på kanalen. Jeg setter utrolig stor pris på det. Du gir meg så mye mer innflytelse og motivasjon. Jeg glemmer alltid det ordet der. Men uansett, tusen takk for at du så på. Så ses vi. Ha det bra.